Utsikten fra hula er helt fantastisk. Dette var det steinaldermenneskene så på i finvær. Midnattssola kommer inn i venstre kant av hulingangen om et par timer. Da jeg på vei ut hulåpningen. Utrolig spennende. Hula gikk ca. 30 meter inn. Det var opp til 2 meter høyt under taket. Kjempespennende tur. Det er kaldt og kjølig her inne. Og hulen forteller om hardt arbeid fra gamle dager. Trangt er det også. Så langt øyet kan se. Hav, hav og hav. Jeg er på utsiden av Lofoten. Det er helt fantastisk natur. Sola skinner fra skyfri himmel. Og ved siden av meg steile, kneise, høye, mektige fjell. Her kommer jeg rundt en liten odde. Og plutselig så ser jeg rett rundt odden så ligger det en hule. I hvert fall det som minner om en hulåpning. Det står ikke noe om den i de bøkene jeg har lest. Eller avmerket på kattenmarkaden. Jeg skal padle litt nærmere. Og se på den. Se om jeg finner noe spennende som skjuler seg der inne. Jeg bruker night vision, det vil si infrarød lys fra kameraet, for å se. Ellers er det helt mørkt. Suppa og kakaoen er klar. Ser ikke den suppa god ut. De bare brukte en rett i koppen kyllingsuppa. Og så har jeg hatt den her med løk som jeg har skjært litt av. Og puttet oppi. Da er det småkoke nå i 10 minutter. Dobbelt så lenge som det egentlig skal. Det blir knallgodt. Fin start på dagen.